Skal vi se, klarer vi stoppe med den her? Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag kjører vi scooter. Det er en ny motorvlogg. Vi er i Aremark, og det her er sykkelen jeg kjører. En Peugeot Trekker Offroad. Ja, tempoen er hjemme, jeg er på hytta. That's why we are driving this shit. Nå har jeg filmet en del da. Men så har selvfølgelig kamera ikke funket, for jeg låner kamera til No Way Biker en Drift Ghost S. Og det har jo ikke funket. Så det er sikkert fordi minnekortet er så dritt i det kameraet her. Det er så dritt det minnekortet jeg har. Det er sånn 4 gig tregt minnekort. Så hvis filmen stopper, så er det fordi det er dritt minnekort. Men det er et et Drift Ghost S som filmer i 25 FPS på grunn av tregt minnekort. Så ikke noe bedre framerate enn det. Men det filmer i hvert fall. Vi er i Aremark, og alle hilser på hverandre i Aremark. Det er det jeg liker med Aremark, det er så koselig. Og siden det er en offroad... Oh shit, der borte regner det. There it rains. Siden det er en offroad-scooter, så tenkte jeg å kjøre litt offroad. Det har jeg allerede gjort, men ja, kameraet har jo ikke filmet, og jeg fikk... Ja, kameraet hadde klikket litt. Jeg skrudde av på, og... Det sto Movie Recovery Failed, så jeg tror ikke jeg har forrige klipp av meg som kjører offroad og så videre. Men nå kjører jeg heller da for å finne et nytt sted vi kan kjøre offroad, og kamera blinker rødt fortsatt. Det er bra. Det er veldig bra. Så stor shoutout til Mr. No Way Biker for at jeg får låne kameraet han. Det er kjempekult og kjempehyggelig, og han har også gitt meg en genser som det står irritert, spørsmålstegn, synd for deg. Det er en sykkel til oss scooter/mopedpips som ikke kjører så fort, så den bilen som ligger bak deg, den blir jo irritert, men da står det irritert, synd for deg. Så det er dritkult, jeg digger det, og han har flere gensere. Han har en der det står 125 kubikk til alle lettsykkelfolk. Og så har han en på gjensyn med en R-sykkel som drar på hjulet og viser fingeren til dem han kjører forbi med tomsykkel. Så han har en til store sykler, en til mellomsykler og en til mopeder. Så hvis du har lyst til å kjøpe gensere/t-skjorter av han, nowaybiker.no, link ligger i beskrivelsen. Jeg anbefaler det sterkt. Dritkule gensere, kjempegod å gå i. Jeg har den på meg nå under jakka og... I love it so much. Og du får masse oppmerksomhet med dem. I hvert fall med irritert synd for deg, den får du mye oppmerksomhet med. Jeg brukte den på fotballkamp når jeg filmet der for litt siden. Og folk bare stirret og lo og spurte meg hvorfor jeg hadde en sånn genser. Det var kjempegøy. Så jeg kan anbefale å kjøpe en slik en hvis du har lyst på oppmerksomhet. Så vi er i Aremark, som sagt. Hytta mi er inn her. Fun fact. Det er ikke så mye å gjøre i Aremark egentlig, så det er fint jeg fikk med skuteren til pappa på hytta. Tempoen har... kløtsveieren har røket igjen. So that's why I'm not driving my tempo. Og ja, det er jo tidlig på morgenen, onsdag er i dag. Tidlig på morgenen faktisk, klokka er 1, men jeg sto akkurat opp. Og det begynner å bli regn i lufta, kan jeg se. Så det er bare å filme så fort som overhodet mulig. Og jeg vet hvor vi skal kjøre inn, jeg må bare komme meg bort dit. Jeg vet om en ny vei som jeg aldri har vært på før. Never. Men det som er at hvis jeg får meg en pitbike eller dirtbike, så er det her oppe jeg kommer til å bruke dem. Ikke i byen. Ikke i Halden. Så hvis jeg får en pitbike, så må jeg til å kjøre... mest i skogen, men jeg må kjøre her for å komme til skogen, så inn her kunne jeg kjørt for eksempel, og inn til venstre her kunne jeg kjørt, men da må jeg selvfølgelig kjøre på veien for å komme dit. Så det har vært dritkult, kjøre rundt med en liten firetakter og bare bråke litt. Og det har vært så fett å dra på hjulet og bare kose meg. Det her er også hytta vår faktisk, den leier ut da, men det er vår hytta likevel. Så yeah, det er planen hvis jeg får tak i en pitbike. Lage masse her oppe. Jeg skulle egentlig gjort det nå i sommer, men jeg har ikke fått en pitbike ennå. Hvis du vet om noen som selger pitbikes, eller har pitbikes og har lyst på reklame, så er det bare å si fra til meg, så kan jeg godt gjøre det. Men her dere har vi veien vi skal inn på. It's right into right. Fint med blinklys, for da vet alle bak oss at det er inn hit vi skal. Her er en ny vei. Vi kjører scooter med bra forbrems, dårlig bakbrems. Det er litt vanskelig å kjøre på scooter, nei, på grus med den her. Men her har de laget en ny vei. Jeg har aldri vært her før. Au. Den her hadde ikke vært god med tempo, måte. Åh, Jesus Christ. Den går bare 45, den her. Fordi vi har i sperra. Vi har ikke tatt ut den. Oh my god. Nei. Ja. Men den aksjer bra. Det gjør den. Akser fra 0 til 40 på sånn 1,5 sekunder eller noe. Den bare, jo! Det ble fint da. De har hogd mye her, det kan jeg si. Det kan jeg se. Tenk å kjøre pitbacken her, bare brappe seg gjennom alt som er. Det var dritfett. I stedet for 50 kubikk scooter. Det er offroad-scooter da, så creds til pappa for offroad-scooter. Ok, vi finner den fortsatt. Nå blir det hill climb. Oh my god. Jeg synes synd på de tømmerbilene som skal kjøre her. Og her slutter veien, ja. Ok, det var ikke lenger inn. Greit. Det var slitsomt. Åja, den driver og... Den skal lage videre inn her. Tydeligvis. Apparently. Ja. Jeg skal ta thumbnail screenshots, tenkte jeg. Ja, det blir sikkert fint. Det var lettere opp enn ned, det kan jeg si, med en gang. Jesus Christ. Det her er også en av de første motorvlogsene på 100 år, fordi jeg har ikke hatt lyd. Det har vært store problemer med lyd, og nå går lyden rett inn i driftkameraet til No Way Biker. Så jeg håper det funker nå. Det har bare vært det at appene jeg har brukt har vært litt dumme. Men nå skal det funke. Så jeg håper det funker. Ja. Det hadde vært fint hvis det funket i hvert fall, ellers så blir det her nok en vlogg jeg filmer uten at den kommer ut. For jeg har filmet sånn legit 30 motorvlogs minst, som har endt uten lyd, eller et eller annet har gått gærlig. Så det har vært kjempekjipt. Jeg har en del klipp på PC-en som jeg kan bruke i motorvlogs, fra at jeg møter folk og sånn, men ja, det er ikke kontekst og sammenheng i vloggene, som er... Det er gråse problemet. Jeg har lyst til å kjøre ned der, ja. Hvis jeg hadde hatt pitbike, så hadde jeg gjort det med en gang. Men... I don't have a pitbike, I have a scooter. A Peugeot Trekker 50cc, yo. Au. Den her tar bedre burnout da, enn tempoen, det kan jeg si. Den har forbrem som funker, og det er ikke gir, ikke sant? Det var deilig å kjøre på veien igjen. Vi kan kjøre bort til stranda da. Eller ned mot stranda i hvert fall. Jeg vet ikke hvor langt vi kommer. Jeg har kjørt på stranda med tempen før, men det går vel ikke med den her, tror jeg. Det var kult. Nå føler jeg meg kul. Fordi sånn har jeg sett mange kjøre rundt. Da føler de seg kule. Ikke gjør sånn, det er ikke bra. Det ser ikke kult ut heller. Inn her skal vi da. Skal vi se, klarer vi stoppe med den her? Nå kommer jeg. Oh god! Oh god! Vi skled ut. Det var nære jeg tryna. Jesus. Det er mye krefter i den her i forhold til tempoen, vet du. Så det er uvant å kjøre med. Faktisk. Oh my god, se på det her da. Jesus Christ. Filmer jeg fortsatt forresten? Oh yeah, I do. Hvis du ser deg, pappa, så vet du at skuteren din overlever offroad-turer. Ned her er det strandmål. Jeg tror ikke jeg klarer å snu seg og kjøre ned dit, så jeg tør ikke. Pitbike derimot, det hadde gått. Det har vært en fin tur oppe i skogen her da, det har det. Da er det bare det å komme seg ut igjen. Og så har jeg punktert bakdekket også, vet du, så det er bakhjulet, så det her er en prøvelse. Vi kommer oss opp. Oh my god! Just out tripping whatsoever. We be off-roading like we're pros, yeah! Ikke tryne mørket da nå. Det raset inn i mørket der, så hadde jeg dømma, tror jeg. Hei, pus. Hei, pus. Hei, pusen. Nei, ha det. Å, så fin du var, That's my conclusion. Dirty, but alive. Stoppy. Are you ready? Here comes the stoppy. Nei, han klarer ikke. What day is it today? Wednesday. Caroline Olsen, ja. Hun der. Hun kjører motorsykkel på bane. Hallo. Hæ? Kommer du forbi, sier jeg? Ja da, jeg kommer forbi. Ja, vi sier oppe, det var ikke noe god idé. Jeg tror han, dere ser på forsiden der, elsker å kjøre taxi, står det. Han der, det tror jeg er faren til en subscriber. Tror jeg faktisk. Og med det, dere, så skal vi avslutte dagens episode. Håper du har likt å se på. Hvis du har likt denne episoden, sett igjen en tommel opp, kommenter noe kult, og ha en fin dag videre. Så snakkes vi. Ja, det er bra.